spiller videre. Nei, unnskyld, spilte jeg feil? Ja. Det, jeg synes det helt fantastisk. Dere bare fortsetter å spille. Blir dere ikke litt overrasket? Nei. Jeg ble det i hvert fall. Jo, det er ikke godt. Du sier nei, du? Jo, men selvfølgelig jo. Hæ? Ja, hvorfor er jeg her? Jeg vet ikke jeg egentlig. Eller så MGF Junior for skjorta di. Gutter, jenter, mitt navn er Stian Barsten Simonsen, og dere har kommet med i Melodi Grand Prix Junior 2009! Ja, veldig. Det er veldig bra. Da jeg var liten, syntes jeg de voksne bare skravlet i vei. Kunne ikke forstå hva.